En av Norges aller største komikere, Trond Kirkvaag, døde i går kveld, 61 år gammel. Kirkvaag laget en rekke store serier for NRK, der han var ansatt mesteparten av karrieren. Kan bare sette den der? Bare, så strekker ut det benet, for vi har fått... Trond Georg Kirkvaag begynte sin lange karriere i NRK i 1968, 22 år gammel. Han ble raskt en av landets største humorister og en mester til å parodiere. Da jeg er klagt at innen den generelle medisin... Som vi regner med å få flertall for i Stortinget. Enkelte sier at det å være arbeidsløs som utspilles nær sagt mellom himmel og jord. Jeg skal huske på at England, det er tre kanaler. For sin egen kanal vant Trond Kirkvaag hele tre internasjonale humorpriser sammen med Jon Skolmen for programmet The Norway to Broadcasting. Og med de beste ønsker om en god tur ligger Brødrene Dal i vei oppover overfloden mot nye og spennende eventyr. Sammen med Knut Lystad og Lars Mjøen skapte han Brødrene Dal. Fire vanvittige reiser som ble fulgt av både voksne og barn gjennom mange år. Elven går ikke lenger. Tulleball, det står på kartet her at vi skal padle den veien, og det er det vi har gjort nå. Gruppen, som kalte seg KLM, skaffte også Norge en Chaplin-pris i Montreux for sin harselas med diplomatstanden. Det er noe som gjør med! Han var skremsig! Han var jo skikkelig skremsig! Trond Kirkvaag skapte figurer som er blitt stående i vår bevissthet. Vi bare minner om nabooppgjøret i tennis førstkommende søndag mot Holmenkollen, og slå dem flate, gutter. Heisan! Få ganger stilte han opp i media som seg selv, men selv da kunne han ikke la være å gjøgle. Han hadde så dårlig utstråling at de automatiske dørene på Rimi åpnet seg for han. Det er løstfold. Privatlivet ønsket han alltid å skjerme. Det er såpass enkelt at... Jeg er rett og slett redd for et overforbruk. Jeg har gjort det valget, og ikke minst familie selvfølgelig. Men i sin selvbiografi skriver han inngående om det svært problematiske forholdet til faren Rolf Kirkvaag. Men så sent som i september i år fikk KLM med Trond Kirkvaag hedersprisen for sin mangeårige virksomhet i humorens tjeneste. Det er en av oss som ikke kunne vært til stede, nemlig kanskje Norges største komiker de siste 30 år, som vi har hatt gleden av å jobbe med i alle disse årene. Så må vi si takk til at vi har fått lov til å jobbe med Trond så lenge, hatt det så moro. Trond Kirkvaag døde i går kveld, 61 år gammel, etter lengre tids sykdom. Ja, Knut Lystad, hvordan vil du karakterisere Trond Kirkvaag som komiker? Han var jo genial. Altså, han var jo en naturjøgler. Altså, hadde han snakket engelsk, han snakket jo engelsk, det er ikke det, men hadde han vært amerikansk eller engelsk, så hadde han vært blant de ypperste i hele verden, er helt overbevist om. Hva har han betydd for norsk humor? Hva vil han ikke ha betydd? Altså, fra første dag han kom her, så var han jo en gledesspreder for de han jobbet sammen med. Og med en gang han slapp på luften, så ble han en gledesspreder for hele det norske folk. Han hadde jo alle sidene av humoren inne. Han hadde slapstikken inne, han hadde grimasehumoren inne, han hadde verbalhumoren inne, den kom jo mer også med KLM-gjengen. Og så hadde han jo selvfølgelig invitasjoner. De første årene på NRK så underholdt han jo oss med alle skolelærere og alle offiserer og alt han hadde møtt. Og så begynte han jo å observere folk i huset og parodiere dem, og det var drepende, men morsomt. Og det har vi sett en rekke eksempler på her. Hvilke av de figurene tror du han likte aller best å gjøre? Jeg tror han likte alle, ja. Du er nesten nødt til å like dem for å kunne liksom gjøre en god jobb. Jeg tror altså, når man skal gjøre en parodi, så skal man liksom, så ser man i speilet og prøver å finne en gnist av det som ligner på den personen man skal gjøre. Og finner man det, så har man noe knyttet det til. Og så prøver man å gjøre akkurat den grimasen, det viser den siden som ligner mest. Trond behøvde ikke det, han bare sa... Der var han, og så han kunne, om han stod på hodet, så lignet han, og han lignet. Hvis du viste bare Trond uten lyd, så ville han ligne, og hvis du viste, hørte bare lyden uten bildet, så ville han også ligne. Helt unik. Så var det en annen ting, og det var at folk trodde etterpå at folk han parodierte hadde sagt det. Altså, ja. Syses, ikke den ironisk, altså, det var Trond som sa det, ikke Syse. Og Espelid sa aldri, og her har vi juksa litt, det var Trond som sa. Og siden så ble hun sittende med det som svarte på resten av livet. Hvordan var han å samarbeide med?
Altså, det var jo, han var et utrolig samarbeid. Han gir så mye av seg selv, og han støtter deg hele tiden, ikke sant? Hvis du har litt sånn, altså, både privat og på jobben, for så vidt. Så han stiller alltid opp, han stilte alltid opp. Åh, det her begynner meg aldri til. Men hvordan vil dette her, nå dere har samarbeidet i 30-40 år, altså, ja. Hvordan vil dette påvirke samarbeidet mellom deg og Mjøen nå videre? Ja, altså det at Trond er borte er jo et stort tomrom i livet. Det har jeg ikke klart å overskue ennå. En annen ting er jo det at han var jo fadder for så mange andre. Mm. Han var av de som, når det kom noen nye, så skulle man tro liksom sånn, å nei, nå kommer det noen nye, nå må jeg liksom stoppe dem. Nei. Han heiet på dem, han var inne og ga konstruktive ting. Han var så raus. Det var liksom ingen som ikke skulle få hjelp hvis han kunne hjelpe dem. Ja, han var alltid nede på, aldri arrogant, aldri overlegen for noen, og var liksom bare der og snakket med alle hvis noen ville snakke med dem. Takk skal du ha for at dere kom hit. Isatt fra Vestre Krematorium i Oslo i dag. Familie, venner og kolleger fulgte komikeren som har gledet generasjoner med sin særegne humor. Familie, venner og kollegaer kom for å dele sorga over at en av Norges aller fremste komikere er borte. Trond Kirkvaag var en folkekjær artist, og hans underholdning har gledet flere generasjoner framfor fjernsynsapparata. Derfor var det i dag også et siste farvel til en mann som de aller fleste nordmenn følte de hadde en del av. En av de som helt minnetall i dag var kulturministeren. Det er jo en anledning da å si takk for alle de menneskene han har gledet. Han er jo en del av Norges kulturhistorie, og de her fremste NRK-navnene blir nesten som en del av familien de har suttet rundt stuebordet med oss på lørdagskvelden. Noe av det han vil bli hukset aller best for er hans mangeårige samarbeid med Knut Lystad og Lars Mjøen. Vi har lekt sammen i 30 år, og vi har altså ledd så enormt når vi satt hjemme på stua mi stort sett, og skrev alle disse tingene. Så lo vi, så vi gråt, og vi var helt utslitt når vi kom hjem fra disse skriveseransene våre, for det var da vi opplevde det morsomme egentlig. Resten var jo hardt arbeid stort sett. Trond Kirkvaag døde for 2 veker siden etter å være syk i 10. Han ble 61 år gammel.